har gått ned på Vikkoen. I dag skal jeg spille mer Overwatch, som dere kanskje ser. Rundsvær, ape, gorilla, whatever. Men, ja. Vi skal spille Mystery Heroes. Se forrige video for å se, eller for å vite hva forrige, eller Mystery Hero er. Ja. Men da ses vi inn i gamet. Faktisk game mode. Da var vi inne i gamet. Vi startet i et game som allerede hadde begynt. Jeg tror det var det som var i stad, jeg. Nei, kanskje. Jeg tror det. Er vi med Blockbuster, så er vi med det samme. Ja. Ja, men det var i stad, siden det var for i stad. Ja. Det var ikke Blockbuster. Det tror jeg det ikke. Ok, jeg tror ikke det er Blockbuster. Wow, var det han drømmet? Eller hun, eller... Same shit. Jo, så går det. Nei, sånn, han har veldig greiene. Det var en stor rømme. Egnet den der, da. Han skytter så jævlig fort, vet du. Jeg skjønte ikke, jeg visste ikke at jeg ble god med deg, men... Den går ikke bakover heller. Det er så mye dritt. Nå går den bakover. Nå er jeg kompis, ja. Nei, suicide! Jeg drepte meg selv, fordi jeg glemte at den greia jeg gjør sånn at det hopper sånn, og så sprenger den. Så jeg drepte meg selv. Ja. Og seriøst, Junkrat. Se, Brock Lesnar er der. Hvor da? På siden. Der da! Gjør liksom gulet. Åja, den trodde. Hella. Det er Brock Lesnar. Er det Brock Lesnar? Kjære Brock Lesnar. Nei, kan du... Ikke drøy den tiden, Anders! Jeg trodde det var en vei der. Så han stikker bort til den der, sånn da, inn bort ut. Så inn til høyre. Vent. Der, vent. Så skal jeg skyte. Der, vent. Der, Junkrat! Se da! Du har sett ut alien og R1 nå, men ikke noe. Sånn ja, sett ut alien. Og så andre. L1. Så trykker du på L2. Vent. Der døde jeg. Siden jeg kjønner klart bak deg døde. Skal du? Han døde han, og da han slipper ned som mange sammen, så han drepte meg. Da er Reinhardt. Nei, altså jeg liker ikke å gjøre det Reinhardt. Det er 30 sekunder igjen, og vi skal ikke klare. Jeg bare får opp hvert da. Sånn ja. Du drepte den! Nå skal jeg ta den. Opps! Ja, da har jeg tatt noe inn i hjul. Det vant vi! Hadde... Vi vant! Hadde vært meg. Men for å play of the game. Vi tar nok en, vær chill! Ja, hvis jeg play of the game, så skal vi ta en vær chill. Så skal vi si fra, det var mot... Hei, velkommen til en ny video på Vikkoen! Det er bare jeg her, Anders er bak her. Han kommer nå. Men ja, han er der. Ja, vi har allerede startet, siden vi bare... Ja, vi startet litt sent med sånne. Men ja, jeg er nå Bastien. Yes! Jeg vet ikke hva er veldig bra med Bastien. Her. Går det ikke an å komme opp noe der da? Så her, vet du. Sånn, ja. Du
med att bli van. Oj. Ja. Det var morsomt. Men vill du att vi ska ta rank nästa video? Var är folk? Bak. Vill du att vi ska ta rank? Vill du att vi ska ta vanlig quick play? Eller vad vill du? Vad vill du att vi ska göra? Vad vill du att vi ska göra? Skriv ner i kommentarfältet. Yep. Ta bara F-mölen lika för det. Du får igen. Ja, det er den der. Da går vi ut. Stik. Jeg vet ikke om du står rett her. Du må dytte på den. Du kan ta på det sånn. Bak da. Bak. Der oppe. Hallo! Hallo! Faen! Eller... Brokløsten er sluttet i sommer, er vi sammen? Er vi sammen? Nei, den sier ikke brokløsten er enda. Da er vi sammen. Hei, Anders. Jeg er sammen. Hvor er det en jeg liker? Du ble den jeg liker? Jeg ble den du liker på sammen. Ja. Den går i! Ble den. Ja. Kan jeg gjøre det sånn? Det er folk som alltid står oppe der. Ja, kom igjen da. Åh, jeg bør skisse. Det er klart å stikke. Riktig, men da skal jeg stikke på her. Stikk opp der. I'm a soldier! Ah. Oppa. Oi, det skilte seg litt rann, ja. Oi! Han blir healet. Der er han. Fikk jeg å se det sånn. Åh! Åpner han seg. My sights. The story of my life, I take you home. Da da da. Da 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 da. Da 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 da. The story of my life. Okay, dette klarer ikke noe. Huh? I need more. Nå får vi den inn her. Dette her skal måtte, jeg tror det. Ja. Åh, der er den! Da, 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 da. Den ble hylet. Nei, jeg hyler. Der er det 200. Det er ikke. Så... Da, da, da. Nei, så bytter jeg samme. Så, nå tar vi payloaden, kommer nå. Hvor er det, folka? Det er i hvert fall noen som hoster. Ah. Jeg tenker jeg liker å pumpe det. Hvorfor er jeg så god med soldier da? Får ikke du spilt? Sånn ja, da får vi opp den her. Og du har... Der har du ult. Å nei.
Altså, det burde du gjort. Nei! Du hadde ulto. Ja, sånn går det. Mamma sin tur. Anders er Reinhardt. Men hvis dere syns det her er moro å se på, så kan dere godt bare skrive det i kommentarfeltet, altså. Eller noen syns jeg at det ble mye om kommentarfeltet. Nå har vi da vunnet. Det her er en siste match som vi tar, før vi må av til denne vinner. Den har vært litt lenge. Den har vært litt lenger, i hvert fall. Se bort dit. Se rundt. Der. Myk av oss her. Hvor er det? Ja. Åja. Fuck. Faen. Hva annet vi? Ah, det ligger en lootboks. Den lootboksen skal vi åpne. Det er siste som skjer. Nei, jeg skal bare sjekke pøftet igjen først da. Nice. Lyme har vært. Shit, det var kult skin da. Hva har prøvd til game her da? Nei. Det var den! Hva er det man drepte der? Ja, det skjønner jeg er... prøvd til game. Men han var ikke der da. Jeg tror han skal... Nei, han var ikke der. Men sånn var det. Ja, men da skal vi åpne lootboxen da. Og så avslutter vi videoen. Lilla, blir det? Oi. Penger. Skin. Penger. Symmetra. Spray. Til Symmetra. Sombra. Ikke Symmetra. Så er det Sombra, mener jeg. Så spray til Reaper. Greit, men da ses vi i neste video. Ja. Lik. Og abonner. Kommenter, så ses vi i neste video. Ha det!